Hei! Endelig har vi kommet til øving 14, og vi er tilbake igjen med fullt kjør etter at vi hadde, dessverre, et lite opphold i introvideoen. Det var som sagt tekniske datacrash-problematikk, men nå er vi tilbake i god gammel gjenge. Så vi starter med individuelle oppgaver, og er det ikke litt deilig, folkens, at vi ikke har ekstra nye videoer for den øvingen her? Dette er en ren repetisjonsøving, så vi tar et pust i bakken, og så jobber vi med gammelt nytt. Det er derivasjon vi skal trene på, og vet du hvorfor det? For mange sliter med derivasjon. Det er viktig å trene, og få de formlene inn i huet. Og det gjør vi bare på én måte. Jobbe med dem. Trene med dem. Så vi gjenkjenner funksjonene, slik at vi vet hvilke formler vi skal bruke på hvilke funksjoner. Så vi trener skikkelig med derivasjon denne gangen her. Så vi har, ganske enkelt, en miks av funksjoner, så det er litt sånn interleaving, som vi har kalt det. Det er vi blander litt formlene rundt omkring, slik at dere må selv skjønne hvilken formel dere skal bruke. Og husk, vi har egentlig veldig få formler. Vi har hovedformelen, derivasjon av et polynom. Vi har produktformelen, derivert av to funksjoner som er ganget med hverandre. Eller derivert av to funksjoner som er delt med hverandre. Og til slutt så har vi den berykta kjerneregelen. Så det er fire regler som man må kunne. Og dem skal vi trene på. La oss ta et eksempel her. F av x er lik 7x ganger kvadratrot av x. Det er mange måter å løse denne her på, og når vi da bare ber om å derivere funksjonen, så kan man velge hvilken måte man vil for å løse den. Man kan enten skrive om kvadratrota som en potens, og gange x med x i en halvte, slik at vi får alt på en potens, og dermed så kan vi bruke hovedformelen. Så la oss gjøre det. Så vi har at f av x er lik 7x ganger kvadratrot av x. Men kvadratrot av x er det samme som x opphøyd i en halvte. Og nå står det egentlig x opphøyd i første ganger x opphøyd i en halvte, og da kjenner vi potensreglene. Da kan vi summere eksponentene. Så da får vi 7x, x 1 pluss en halv, og 1 pluss en halv, 1 er det samme som 2 delt på 2, for da vi må ha felles faktor, fellesnevner, og da blir det til sammen 7, ja, nå gjorde jeg en liten feil, voldsomt rask det skulle være, ja, det er aldri lurt å være så rask, det var bare 1x som skulle være der. Så vi har x, 1 pluss en halv. Men det kan vi skrive som 7x 2 delt på 2 pluss 1 delt på 2. Da ser vi det at det blir 3 todeler. Så da får vi at 7 er lik x oppi de 3 todeler. Yes! Da kan vi bruke hovedformelen vår, derivasjon av et polynom, for å regne ut den deriverte her. Så da vet vi at det er f derivert av x er lik. Da tar vi 7, og så skal vi gange med eksponenten, 3 todeler, x, og så skal vi trekke fra 1 opp i eksponenten, så det blir 3 delt på 2 minus 1. Og igjen, så må vi skrive 1 som 2 delt på 2. Så det kan vi gjøre her. 2 delt på 2. 7 ganger 3 er 21 delt på 2, det blir 21 todeler. X, 3 minus 2 er en halv, så det blir 1 halv. Så det var en måte å løse den her på. Finnes det andre måter, må du tro? Ja, det gjør det. Hvis vi ser mer nøye, så dette her var en måte å løse problemet på. La oss gjøre en annen. Det går an å bruke produktregelen. Fordi det står 7x gange kvadratrot av x. Så vi kan også bruke produktregelen. Så vi har f av x, det er fremdeles
Oppgave 3, så det er f av x. Derivert, da bruker vi direkte. Da er det d dx 7x ganger kvadratrot av x pluss den deriverte av den andre. Da blir det 7x ganger den deriverte av kvadratrot av x. Ok. 7x derivert, det er 7 ganger kvadratrot av x. Pluss. Pluss. Den deriverte av kvadratrot av x. Da har vi 7x. Ganger den deriverte av kvadratrot av x, og det er en halv kvadratrot av x. What? Vel, kvadratrot av x er såpass viktig funksjon at den skal bli kun i huet. Den deriverte av kvadratrot av x er en halv over 1 over 2 kvadratrot av x. Det er en formel. Den står i kompendiumet. Ok. Da får vi 7 ganger kvadratrot av x. Pluss 7 halve ganger x delt på kvadratrot av x. Men hva er det? Jo, her kan jeg gange med kvadratrot av x opp og nede. For å få bort kvadratrota i nevneren. Nå ser dere det, at her får vi kvadratrota x gang kvadratrota x, som er x. Så da kan vi stryke den med de to. Ok? Sitt igjen med kvadratrota x. Da får vi 7 kvadratrota av x pluss 7 halve ganger kvadratrota av x. 7 halve, da må vi gange den der med 2 opp og nede for å få fellesnevner. Gange med 2, dele på 2. Det blir 14. Så det blir 14 pluss 7 delt på 2 kvadratrot av x. Det blir lik 21 halve kvadratrot av x. Det er samme! Hva synes du var enklest? Det var kanskje enklest å skrive om funksjonen først, sånn som vi gjorde første runde, og ikke bruke produktformel. Av og til er det ene enklere enn det andre. Det er bare erfaring som hjelper oss med å se. Fortsett i samme evja her. Jeg skal hjelpe dere på den der da. F av x er lik 2x. Den skal vi ta i hauget, folkens. Komma. F derivert er lik 2. Den. Så vi skal fortsette å derivere. Å, jammen, skal vi derivere mer? Ho, ho. Ok. Men hva farken? Det var noe litt av et uttrykk. Den oppgaven der lignet på en eksamenoppgave jeg så en gang. Kanskje fjoråret. Hva ville dere gjort her? Strategi. Hva er strategien her? Ser det ut som vi har en kjerne her, kanskje? Kanskje det inni her er en kjerne? Ok. Så her er kjerneregelen. Done! Når vi vet hvilken formel vi skal bruke, så er det jo bare å bruke formelen da. Så det viktigste oppgaven dere gjør, folkens, det er å identifisere hvilken formel vi skal bruke. Den her da. Flere muligheter. Kanskje noen er enklere enn andre. Vi kan bruke, det er jo tross alt en divisjon dette her. Så vi kan bruke kvotientformel. Den var litt ekkel. Men vi kan også bruke en annen formel. Hva hvis vi setter dette her lik u da? Det kan vi.
kjerneregel. Ofte veien til nirvana når det gjelder derivasjon. Kjerneregel. Her, den klarer dere. Men her prøver vi å lure dere med å bytte ut X med Q. Men det trikset går dere ikke på lenger. Hvilken variabel vi har er likegyldig. Vi må bare passe på å være nøye med hvilken variabel vi faktisk deriverer med hensyn på. Og her skal vi derivere med hensyn på Q og ikke X, ellers er alt likt. Ja, vi trenger en potensregel inni der også. En potens av en potens. Det er også en formel. Skal vi gange potensene med, skal vi gange eksponentene med hverandre, må man tro? Q i A-en opphøyd i A-en. Blir det Q opphøyd i 2 ganger 2? Og jammen skal vi derivere mer neste runde også. Så det her var monotone greier. What? Litt funksjoner her bare. Abstrakte greier. Her må vi bruke abstrakt derivasjon. Den deriverte av en sum er lik summen av de. Den deriverte av en sum av to funksjoner er lik summen av de deriverte av funksjonene. Nå sa jeg det mor, så skal jeg slippe å skrive det. Et produkt av to funksjoner skriker etter produktmetoden. Produktformel. Så det, legg merke til, det vi er nødt til å gjøre er å identifisere formlene våre her. Hvilken formel skal vi bruke der? Y opphøyd i minus 32. 0,32. What? Vel, det er fremdeles hovedregelen. Når vi har oppe de n-te, så kan n være hva som helst. Enkelt og greit. Og til slutt så skal vi derivere enda mer funksjoner. Så dere har vel sikkert skjønt tegninger. Her, et stort produkt. Her kan vi velge. Enten så kan dere bare gange sammen løse ut parentesene og bruke hovedformel. Da er det pilmetoden dere må starte med. Eller så kan vi bruke produktformel. Begge veier går igjen. Så bare pass på at dere er nøye og er tro mot den metoden dere velger. Her prøver vi å lure dere med å sette inn en litt generell funksjon der. H av P. Så når vi skal derivere G, så må vi bare derivere H. Og jo lenger kommer ikke. Så vi må skrive H-derivert. Her så er det oppe i det tredje der. Det er litt grisete. Når ting ser litt grisete ut, folkens, hva skal vi bruke da? Kjerneregelen. Kjerneregelen. Den er alltid redningen til grisete uttrykk. Her er vi litt mer abstrakt igjen, så bare husk å behandle funksjon C som en vanlig funksjon. Her må vi nesten skrive opp reglene for kosient, som vi må skrive opp her. Her er reinspikket reglene for kosient. Det er bare å slå opp i kompendiumet og skrive den direkte opp. Formelen for derivasjon av en brøk. Og that's it. Det var kile. Dette klarer vi. Da har vi enda flere, ja. Nå begynner vi å bli litt sånn mer slemme med dere. Men husk, se her, GP. La oss ta den. G derivert av P. Og legg merke til hvilken størrelse er det vi deriverer med hensyn på. P, resten er konstant. Så her er det ikke så vanskelig. Når du deriverer konstanten B med hensyn på P, så blir den 0. Når vi deriverer P opphøyd i A-t, ja, det kan jo like godt være opphøyd i N-t, da. Ikke sant? A og N, sammen.
kan stå for samme tingen. Så vi kan bruke hovedformelen. Så her deriverer vi, så får vi A gange P, A i minus 1, pluss 0. For når vi deriverer en konstant med hensyn på variabelen, P her i tilfellet her, så blir det 0. Så vi liker A, P oppi de A minus 1, ferdig. Samme skal dere gjøre nedover her. Denne er litt interessant. Noen som har en idé om hvordan vi skal... PK har vært fantasifull en gang her. Den var god. Hæ? Denne var god. Hvordan skal vi derivere den? Inni funksjonen, hvordan er det? Og det er, litt, er ikke det litt grisete? Det er sånn F. Og så f som en funksjon evaluert i x i annen. Bruker du ikke å stå bare f av x der? Hva gjør det antallet der? Ja, når ting er grisete, så bruker vi kjerneregel. Så her må vi bruke kjernen. Ja, hva er kjernen da? X i annen. Så la oss skrive dette her. H av x er lik f av x. Ja, og så kaller vi den for u. Da sier kjerneregelen det at h derivert er lik df du gange du dx. Ok? Og df du, det er det samme som u derivert, nei, f derivert. Det er lik f derivert gange du dx, det er det samme som d dx med u i annen, med, sorry, med x i annen. Med x i annen, og det vet vi er 2x. Så dette her er lik f derivert gange 2x. Ferdig. Så når ting ser gritet ut, kjerneregel. Ingen andre regler enn kjerneregelen. Hjelp oss når ting ser gritet ut. Her. Potens av en potens. Da kan vi gjøre, hva kan vi gjøre da med potensene? Gange dem sammen. F av x. Lik x i tredje. Opphøyd i at det. Er lik x tre ganger a. Det er potensregelen. Vel, dette er jo bare et polynom. Så her kan vi bruke hovedformelen. F derivert av x er lik 3a gange x oppi de 3a minus 1. Den. Jo mer, legg merke til en ting, jo mer abstrakt det blir, jo mer symboler vi har inne i uttrykket vårt, jo mindre blir det egentlig. Jo mindre blir det å gjøre. For jo mindre kan vi derivere på en måte. Vi må bare sørge for å derivere det vi skal derivere. Og til slutt, har vi litt action her. Og her skal dere bruke hovedregelen, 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 produkt. Legg merke til at alt handler egentlig om å finne ut hvilken strategi vi skal bruke for å derivere. Hovedregel, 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 produktregel. Ferdig. Et eller annet opphøyd i noe nasty. Kjerne. Produkt. Produkt. 1 over x. Den skal du kunne i huet, folkens. Den er viktig. F derivert er lik minus 1 over x i annen dønn. Men hvis du ikke husker det, kan du slå opp i kompendiumet. Formelen står der. Og hvis du ikke gidder å slå opp i formelsamlingen eller kompendiumet, så kan du regne det ut, og da bruker du kjelleromskriving. 1 over x er lik x oppi til minus 1 til. Og så kan vi bruke hovedformelen for å derivere den. Så er det mange veier til rommet her. Men den der vil vi egentlig at dere husker.
For den er så vanlig at det å huske den sparer dere for masse tid og krefter. Endelig har vi kommet til gruppeoppgaven. Litt mye derivering. Dette her blir gøy. Hva skal vi ha om her? Vi skal kjøre en ren repetisjon fra kapittel 3, nemlig hjørnespunktsløsninger. Husker dere den? Det var ganske kult. Vi holdt på med transport av varmeovna fra Glamox til Miami og Los Angeles. Vel, det er fremdeles Glamox, men nå skal vi ikke se på transporten, nå skal vi se på produksjon. Og utrolig nok så kan vi bruke samme teknikk her for å si noe om hvordan vi skal produsere optimalt her. Vi er ute etter å finne ut hvor mye de skal produsere av to forskjellige varmeovner hver dag. Vi har kalle varmeovner for type 2 og type 1 og type 2. Altså vi har to forskjellige varmeovner. Hvor mye skal vi produsere av hver av dem? Det faktum er det at disse to her, de deler på ressursene. Og de har visse inntekter ved seg. Så hvis vi selger en sånn, hvis vi selger denne her, disse her to varmeovnene, så får vi 1200 for den ene og 1750 kroner for den andre. Og hvis vi produserer 10 av den ene og 100 av den andre, så skal du da gange med 1200 ganger 10 og 1750 ganger 100 for den nummer to. Men det er jo sånn at vi kan ikke bare produsere hytt og vær. Hver dag så finnes det en viss kapasitet Glamox produserer i 8 timer per dag. Sånn cirka. Så det er et visst antall varmeovner vi klarer å produsere. Og da har vi, det kaller vi for restriksjoner, husker dere dem? Og da sier vi det at vi har en føring for produksjon av komponenter, for at vi skal jo lage komponentene. Så det tar litt tid. Vi skal montere dem. Det tar litt tid. Og vi skal pakke dem. Og det tar tid. Og det er på forskjellige stasjoner. Og hver av dem krever en viss tid, og vi har en viss kapasitet på hver stasjon. Dette er forenklet. Men det er heller ikke så vanvittig urealistisk. Så det er tre ting som tar tid, som vi må sørge for at vi ikke kan velge for mange varmeovner av av de to typene. Og her ser dere at produksjon, det er da ofte i tid. Så du har, la oss si at du har 75 timer tilgjengelig. Den tar 3 timer, og den tar 3 timer. Det kan være minutt, det kan være timer. Vi har ikke sagt så mye om det. Montering, 4 timer tar det den, 8 timer tar det den, og vi har 160 timer tilgjengelig. Husk at antall timer er avhengig av maskiner og antall folk. Så det er ikke nødvendigvis være 8 timer, ikke sant? Du kan ha 75 hvis du har 10 folk som står og jobber. Hver av dem jobber i 8 timer, da har du 8 timer tilgjengelig. Pakking. 1 time hver. Så vi har en inntektsfunksjon. Og hva er det vi ønsker? Jo, vi ønsker å tjene mest mulig, selvfølgelig. Så vi ønsker å tjene mest mulig under forutsetning av at vi er innenfor restriksjonene. Det vil si altså at de tre ulikhetene her er oppfylt. Så det vi må finne er et mulighetsområde. Området hvor X1 og X2 kan være innenfor. Og det husker vi fra oppgave øving 1. Husker dere at vi lagde disse områdene i XY-planet? Og så hadde vi et eksempel om Glamox transport, så vi også tegnet et område, og der inni det området er det vi kan produsere. Går vi utenfor, så er en av de føringene her brutt. Først så skal vi da bare se om dere har skjønt hva prisen på en ovn er, og hvor lang tid det tar på å pakke en ovn av begge typene. Så da må dere se her, kostnadene, og så må dere se pakketiden. Så det her er no-brainer da, det er svaret ganske kjapt. Vi bare sjekker at dere har forstått case, kan vi si. Deretter så skal vi gjøre om ulikhetene til ligninger, og så skal vi skrive den ene variabelen som funksjonen av den andre. Og hvorfor gjør vi det? Jo, for at når vi setter likhet i de føringene her,
så finner vi randen på området vårt. Det er rammer på området vårt, sant? Så vi ønsker jo å finne den rammen, så da må vi tegne opp disse tre linjene vi får når vi setter likhet her. Og da må vi skrive det på likhets. Da må vi skrive det på linjeform. Og husk at her opererer de ikke med y, men x1 og x2. Så x1 vil være den veien, og x2 vil være den veien. Og her får vi tre linjer som vi skal tegne i planen. Så først skal vi bare vise hvordan dere ønsker vi at dere gjør algebraen for å skrive om de føringene her på den formen her. Og da sier vi ofte at x2 er da en funksjon av x1. Deretter så ønsker vi at dere tegner opp disse figurene. Dere da velger noen verdier for disse tre linjene. Verdien i 0, 10, 20 og 25. Så har vi oppgitt et koordinatsystem. Og inn her skal dere tegne figurene. Ok? Dere skal tegne linjene. Så hvis dere for eksempel får at den ene linja ser sånn ut, den andre ser sånn ut, og for eksempel den tredje ser noe sånn ut. Ok? Jeg sier ikke hvilken som er hva her, men det er ikke sikkert at det ser så veldig ulikt dette her. Når dere da tegner inn punktene her, så skal dere tegne opp linjene inn i det koordinatsystemet her. Deretter så skal dere skravere hvilket område disse ulikhetene er oppfylt. Og legg merke til at ulikhetene er bare mindre enn. Og mindre enn betyr at vi skal være under grafen. Det betyr mindre enn. Så vi skal være her en plass. Så det dere skal gjøre er å skravere dette området her. Da har vi funnet de lovlige x1, x2, altså de lovlige antall varmeovner vi kan produsere av type 1 og type 2 på en gitt dag hos Gramox. Så spør vi et lite teorispørsmål, så her skal dere ikke regne, her skal dere bare svare på en linje. Vil pakking være en begrensende ressurs for noen av mulige kombinasjoner av x1 og x2? Det er et litt rart spørsmål, så dere må stirre på den figuren vi nettopp har laget her. Dere må stirre her, og så må dere se om den ene føringen noen gang vil bli brutt dersom du er i innenfor mulighetsområdet ditt, det området du har skrevet. Siste oppgave er, hvis vi har den figuren her, så har vi det området her, så er det sånn at optimum, altså den beste løsningen, ligger på hjørnene. Og hvor er hjørnene hen? Den er der, den er der, den er der, og den er der. Så dere har 1, 2, 3, 4. Husk, kan ikke være negative, ikke sant? Kan ikke produsere et negativt antall varmeovner. Så det må være, kan ha muligheten at vi ikke produserer noe som helst. Det er en lovlig en. Tjener ikke så mye, så det er neppe optimum. Så hvilken av her er størst? Det vi skal gjøre her på oppgaven her, er at vi skal lese av på graf. Vi skal indikere alle hjørneløsningene, det har vi gjort sånn. Så skal vi lese av punktene, og så skal vi evaluere dem i inntektsfunksjonen vår. Det er den her. Vi skal evaluere de punktene vi finner, de hjørnesteinspunktene. Og så skal vi se hvem av dem som gir størst inntekt. Så vi skal bare sammenligne 1, 2, 3, 4 hjørnepunkter. Sammenligne dem, og så ser vi hvilken som gir størst inntekt. Den. Denne oppgaven. Husker dere. Og den ble gitt eksamen 18. desember 2014. Akkurat sånn som det var nå. Så legg merke til at vi også på eksamensarket så legger vi med koordinatsystemet for dere til å tegne på. Så det ville vi at dere skulle trene på. Slik at hvis dere ser det på eksamen, så får dere ikke hette av det. Så dere faktisk, vi ønsker altså at dere faktisk tegner på besvarelsen her, sånn som vi gjør her,
for å trene på dette. Så dette var her. Dette har en ren eksamensoppgave. Lykke til.